absolutt få lov å konkurrere og trene og være med. Jeg synes at det urettferdig. Veldig urettferdig og veldig dumt, og jeg forstår ikke hvorfor man ikke skal kunne stole på teamet rundt seg, på en måte. Så nei, jeg har ingen forståelse for dette her i det hele tatt. Men hva tenker du om kritikken?